Yes, da skal jeg ut og møte Eivind Vondøl igjen, og jeg tenkte å stikke innom Skandinavfoto og se om jeg finner en gorillapod, slik at jeg kan ta og sette kameraet mitt på bakken, og at jeg kan lage litt kule overganger, fordi sånn som jeg gjør akkurat nå, så setter jeg bare kameraet på bakken, og så går jeg. Men hvis jeg vel vil sette den på et benk eller på et gjerde, så må jeg ha en gorillapod. Oslo i dag er ganske fint vær. Det er sol, det er ja, blå himmel egentlig, og det er varmt. Forhåpentligvis så håper jeg at formen min blir bedre. Skal jeg bare se om autofokusen er i gang. Så da skal jeg ut og ta bussen ned til byen. Så skal jeg møte Eivind nede ved Jernbanetorget, og skal jeg vente med den tigeren. Så det blir spennende. Tid å møte Eivind, og jeg ser han der borte, så der. Så hvis jeg snur meg nå, så vil du se han. Stort til. Halla. Halla. Ha bra. Sist. Takk for sist, ja. Da har du Åsmann, ja. Ja, Åsmann, ja. Ja, sånn det. Det er litt av et rigg, da. Ja, den er fin, den, altså. Og litt av en mygg, også, da. Ja, den er, billig, den er mindre. Nei. Det er next level for videoblogging, gutter og jenter. Next level videoblogging, ja. Yes, da er vi på Karl Johan, og vi har tenkt til å dra først til Mona Lisa. Og så tenkte jeg å følge Eivind til Hennes & Mauritz, og videre fra Hennes & Mauritz til Skandinavefoto for å se på da Gorillapod. Fordi jeg blir litt slitsomt å holde kamera sånn som jeg gjør nå for å se inn igjen. Så jeg tror at Gorillapod vil gjøre susen. Da har vi vært på Hennes & Mauritz, og så har vi vært en tur inn på Mona Lisa, og nå ferde til Skandinavefoto, som er rett rundt hjørnet her. Og det blir gøy å se om jeg finner noen tripod, for, altså gorilla-tripods, fordi jeg tror det gjør det mye lettere for meg å kjøre litt sånn stemningsvideo og litt sånn overgangen til forskjellige steder her. Så, ja. Så har jeg alltid lyst til å prøve Tøyen-cola, og den var faktisk veldig god. Grunnen var hvorfor den heter Tøyen-cola. Jeg er sikker fordi den blir laget på Tøyen, men jeg må innrømme at den smaker ganske helt likt, da. Så spennende, spennende. Da har vi vært og spist på en kebab-sjappe. Jeg bestilte meg shish-kebab, og Eivind han bestilte seg en shish, nei, en kebab, kylling-kebab var det. Den var sikkert veldig god. Når det kommer til hva jeg spiste, så var ikke den så veldig, veldig god. Fordi jeg har bestilt ordentlig shish-kebab, ikke for langt der jeg bor. Og da steker de den foran deg, og det er en helt annen smak. Så jeg spiste dessverre ikke opp alt, og ja, sånn er det. Og nå er vi nede ved tigeren og bare slapper av i det fine været. Da er min dag over, og jeg har jo vært og møtt Eivind Vondølen. Vil du sjekke hans YouTube-kanal? Han er en veldig dyktig fotograf, og så er han også en veldig dyktig videoblogger i tillegg. Jeg skal hjem, og det skal du også. Ja. Hatt en fin dag. Hatt en veldig fin dag. Har vært nydelig, da. Det har vært godt og varmt. Å ja, det er deilig. Og hyggelig å møte deg. Det gjør vi. Vi snakkes. Det gjør vi. Ha det. Ha det. Så hvis du likte denne videoen her, ta og like videoen og kommenter i kommentarfeltet, og abonner hvis du ikke har gjort det, og så ses vi i neste videoblogg. Ha det bra!